Flere større banker krever nå at boligkjøpere må dokumentere at de tåler en lånerente på 10%. Og Pernille Sørensen, er det rettferdig av bankene å kreve en slik dokumentasjon av låntagere? Nei, altså du kan si man går ganske nøye etter i sømmene her, og man må... man må huske på det. At det er klart det. At hvis de som lager reglene er de som kan matte best, da må man jo bare sette seg ned og tenke at vet du, jeg har nok med å komme meg fremover her i livet. Det har gått langt og lengre enn langt. Jeg var trøtt og sliten. Jeg trenger vått og tørt. Jeg trenger seng og røyk. Og det er vanskelig å sette røyk. Hvordan skal folk med variabel inntekt kunne dokumentere at de tåler 10% lånerente? Nei, altså, da må man jo gå lønnspapirene deres etter i sømmene. Hvordan snakker hun da? Ja, så man måste jo precis, ja, så der va. Ja, men jeg vet ikke hva de, altså, de er lite sådär, nå har jo jeg ganske jævn inntekt, va? Mm. Så det er fruktansvært svårt for meg å sette meg inn i en sånn situasjon. hvor de har kanskje lite, så det var, jeg vet ikke, 10 kroner den ene vekken og 20 kroner den andre vekken. Men ja, nei, men kan de ikke ha basar eller noe sånt? Jeg vet ikke. Bør man involvere geologene i større grad når man bygger tunneler? Pernille? Ja, men det synes jeg man burde få inn flere, hva kalte du det? Geologer. Geologer, ja. Fordi at det jeg synes er jævlig bra med geologene, de vet jo mye om sykdommer nedentil og sånn. Nei! Geologer? Geologer, ja! Ja, det er jo enda bedre hvis de kommer inn i bildet. Det er enda bedre.